og velkommen til en ny episode av Liberaleren podcast. Det gikk litt fort der, med meg Klaus og Ole. T. Holset der, og grunnen til at det gikk litt fort, for jeg var litt gire her nå. Ja. Ja, nei, det er stemning nå. Nå er det stemning. Første tema, apropos stemning. Ja. Verdens dårligste segway da. For i dag så leste jeg at den godeste Anders Behring Breivik har søkt om å få komme ut litt. Han har jo hatt 10 år nå. Og det vil jo selvfølgelig ikke staten tillate. Men det at han vil ut i det hele tatt. Altså, han blir jo drept på flekken. Ja, det sier jeg ikke som usannsynlig. Nei. Men jeg må innrømme en ting som jeg aldri forstod juridisk, og som sikkert en annen bedre kvalifisert enn meg kan svare på, det er hvorfor ble ikke han tiltalt etter terrorparagrafen? Da kunne han fått 25 år. Men han har jo uansett forvaring, så hvis de vil, så slipper han jo aldri ut. Ja, men tror vi at det kommer til å skje i Norge? Det har jo ikke skjedd med noen, ikke de verste krigsforbryterne etter 2. verdenskrig engang. Så jeg har alltid trodd at han på et eller annet tidspunkt kommer til å snu, og så kommer han til å slippe ut som... Det kan godt være at han er gammel, men han kommer til å slippe ut. Ja, jeg ser hvor du kommer fra, hva du tenker, men jeg tror han er fryktelig gammel før han slipper ut. Og selv da så kan jeg tenke meg at det er altså noen som, eller selvfølgelig noen som holder det mot han for all del, så du forstår meg riktig, altså det, jeg tror ikke han slipper ut som en akseptert forandre mann av... Jo, men tenk deg hvilket moralsk dilemma det blir hvis han nå plutselig blir personlig kristen og bare snakker vel og angrer og så videre og så videre. Mm. Da skal han jo etter loven slippes ut. Og da får du noen debatter og noen konflikter som vi ikke er tjent med i det hele tatt. Ja, men han slipper den i hvert fall ikke ut nå da. Denne gangen nå etter 10 år? Nei, det er vi enige om. Det er vi enige om. Men parole, altså hva heter det på norsk? Altså at du... Ja... Ja, det er jo at du er på prøve. På prøve. Prøvetid, ja. Og det skjer ikke etter 10 år, det er jeg ganske sikker på. Altså, uansett, og det har jo kommet en rapport at han ikke er forandret. Det er riktig, og det kan vi kanskje være glad for. Men vi hadde fått et etisk, juridisk, moralsk dilemma dersom han hadde blitt personlig kristen, angret på alt. Ja. Og så hadde vi sagt at ja, han buddhist. Må holdes i forvaring. Må bli kristen. Kunne ikke bli buddhist? Jo. Okay. Men da hadde vi jo måttet holde den i forvaring ut fra den type motiver som du nevnte nå, da, om at han kunne bli tatt livet av og sånn. Ja. Og ikke fordi at man på noe som helst måte prøvde å føre han tilbake igjen til det normale samfunnet. Ja. Så selv om jeg ikke er så veldig tilhenger av lange, strenge straffer, så lurer jeg på om ikke lovverket vårt burde gi rom for å gi sånne som han... 50-60 år, ja. Altså type 1 for hvert mord, ikke sant? 77 blir jo... Ja. Ja, det blir en god del mer, ja. Det blir 240 eller noe sånt. Det, da. Ja. Mm. Litt amerikansk stil der. Ja. Apropos moralske dilemma. Per Holk, forsker, han har da vært i en årrekke vært fagleder for de skreinerske, jeg vet ikke om det blir riktig, skreinerske samlinger ved Universitetet i Oslo, hvor det ligger altså en 4700 år gammel hodeskalle, som han da er blitt nekta. Altså han er nærmest kanselert, fordi at med anklage om at forskningen vil representere en rest av den vitenskapelige rasismen, samt kunne spre fordommer mot samer, for man antar at det er en samisk hodeskalle det her da. Men han er da altså en fagperson, som det her er jobben hans, som da nå blir nekta egentlig å gjøre jobben sin da. Og da er det jo et lite moralsk dilemma. Altså, han føler seg fullstendig urettferdig behandlet, da. Og så sier han, nei, på statlig side så sier han at du har skrevet det for dårlig, så liksom, vi kan ikke stole på at du gjør det av de etisk riktige grunnene. Mm. Nei, det er veldig uheldig, og det viser jo igjen hvor farlig det er å ha fått tette bånd mellom utdanningsinstitusjoner som universitet og stat. Mm. Så vi er jo for et liberalt samfunn der universitetene finansierer seg selv gjennom at folk går der og betaler for det, og at man selger bøkene sine og de vitenskapelige arbeidene som utføres. Men i det norske samfunnet så er man avhengig av hele tiden å sleike makthaver opp etter ryggen, og da går det sånn. Ja, han sier jo selv at han synes det er veldig rart at det skal være sånn at han må søke eller be om tillatelse for å gjøre sin egen jobb. Som da pålegger å drive forskning på skalle og skjeletter da. For han virker veldig fremme da, så kanskje han ikke var ydmyk nok da, og det er det som er i dagens cancel-kultur, at du må være mer enn ydmyk for å få lov å gjøre det du skal gjøre.
Ja, men jeg får litt lyst til noen ganger, hvis jeg hadde vært journalist i det tilfellet der, sånn, og stilt spørsmål tilbake. Hva slags samfunn er det du har støttet opp under i hele din karriere? Er det å stadig få mer penger av staten, eller ønsker du mer uavhengighet? Mm. For det er jo det jeg ser igjen og igjen på de som blir sinte på en eller annen handlemåte fra statens side. Altså, vi har vært innom strøm mange, mange, mange ganger. Mm. De som hele tiden har ment at det er greit med grunnrente, greit med moms, greit med strømavgift, og så plutselig blir de sinna nå. Ja. Vi får bare se hvordan det går. Vi må jo håpe at det er lov å gjøre sin jobb uten å bli beskyldt for å ha dobbeltsidige holdninger bak det, da. Det må jo være mulig å kunne forske i sin egen jobb. Og som han sier, det må jo være interessant å vite hvilke mennesker som bodde i Finnmark for 4700 år siden, uansett hva dagens samfunn måtte mene. Åpenbart. Holdningen. Nortura, altså cybersikkerhet, Nortura og Amedia var jo da nydelig rammet av cyberattacks. Og det gikk vel 2-3 dager uten avis i Amedia-konsernet, hvis jeg husker helt feil da. Mm. For de skulle jo ha penger for det her da. Gunnar Ugland, han er da sjef for Telenor sitt security center. Jeg har veldig mange engelske notater, så det blir sånn halvbladig av ordene å huske hva det er på norsk da. Men han sier at det kommer til å bli verre i 2022. Altså det kommer til å bli mye verre av den type ting før han kommer til å få kontroll på det. Og han er redd for at det kan være helserisker til slutt, fordi at det rammer sykehus og den type ting da. Mm. Det her er jo en del av det, vi har vært så vidt innom det før, for det med det at banken er slett i månedsvis, sant? Ja. Altså at vi blir så avhengig av at det digitale samfunnet rundt oss skal fungere, at det kan få fatale følger hvis vi ikke begynner å få bedre kontroll på det. Og så bandittene ligger forkant, virker det som hele tiden. Ja. Det er veldig vanskelig å sitte sånn i et radiostudio og finne liksom den perfekte løsningen på det. Men det er jo enkelte ting som vi liberalister på en måte har et fortrinn på der, da. Det er at vi har klokketro på for eksempel kontanter. Mm. Ikke sant, den dagen. Og bitcoin. Bitcoin og for så vidt. Mm. Men ikke sant, den dagen de begynner å få kontroll over bankterminaler og den type ting, så er vi jo veldig, veldig sårbare. Mm. Og det at det bare er én bank i det, det synes jeg er skummelt. Ja, det burde jo finnes løsninger fra bank-ID sin side igjen, som den kan switche veldig fort til selv, da. Mm. Må det bli så ille at alle sikkerhetssystemer må ha to i drift, en i vanlig drift og en i backup? Er det løsningen til slutt, eller hva? Ja, helt åpenbart. Det var jo et resultat av 9-11, at før 9-11 så hadde store amerikanske selskaper, de hadde en reserveserver og en server i bygget der de drev virksomheten. Mm. Og etter det terroråtaket, så bestemte man seg at standarden skulle være 3. Ja. Og jeg er redd det er bare sånn det er. Altså, det kan brenne, det kan være jordskjelv, det kan være cyberattacks. Det vil bli dyrere, men alt i alt så er det jo rimeligere enn alternativet da, som hadde vært bøker fulle med tall og kolonner. Ja, men det synes jeg det er bra, sånn som Amedia, som klarer å komme seg opp på fot igjen, og faktisk ikke gjetter og ikke betaler dem. Mm. Så, og avis, uten avis i 3 dager. Skjønt, vi vet jo ikke så mye om dette da. Nei, selvfølgelig ikke. Det er det de sier da. Det er akkurat det. Og hva annet kan de egentlig si til allmennheten? Ja, det er sant nok det. Da. Men du, apropos bitcoin da. IMF, The International Monetary Fund, sa for en stund siden at El Salvador har vært ivrig på å tillate bitcoin, at de burde ikke gjøre det lovlig. Og de sier at bitcoin sin høye pris, volatilitet, det er bra man har noen eksperter, gull eksperter. Det gjør at de rett og slett det blir for uttrykt for de satser på det. Da. Men det er jo typisk, da, det er leset og sånn, det er bare gamle menn i dress som vil advare mot det nye som skal ta over jobben deres. Ja. Jeg er helt enig. Og vi har jo vært inne på det før, at hvis det er slik at det er så ille med bitcoin, så lag et bedre alternativ da. Altså ja. Akkurat nå har vi da 5,5% inflasjon i Norge og over 7% i USA og så videre og så videre. Prøv å lage systemer som er bedre, ja. Sånn at det ikke bitcoin blir attraktivt. Men det gjør ikke. Nei. Du, apropos gammel teknologi da,
som, men som vokser igjen da. ABBA, grunnen ABBA. Mm. Nye album har ny rekord i UK da, med 5 millioner albumer solgt, og det var da blant annet på grunn av det nye ABBA-albumet Voyage, som bare tok helt av der borte da. Så, men det er jo noe vi snakket om i pausen her da, det er noe grom over det, så det koser seg med vinyl og kanskje noe godt i glasset og... Ja, jeg vil jo akkurat si at den den sangen der, eller det album, hva er egentlig et album i våre dager? Det er en samling av sanger. Ja. Det er jo ikke det gamle begrepet, men jeg har virkelig nytt i de nye ABBA-sangene. Jeg synes de er helt fantastiske, og det var jo som enkelte anmeldere sa, at det er jo akkurat som om de hadde tatt seg en tur ned på snabbkjøpet og kjøpt seg en cola og en japp, og så kom tilbake igjen og lagde mer musikk, men det er bare det at det hadde gått 40 år imellom her da. Det hørte seg ut som gamle ABBA, men det var jo så high-tech som det var mulig. De hadde jo tatt utgangspunkt i bandmedlemmene i 1976, og så hadde de laget en digitalisert versjon av det. Og jeg synes rett og slett det var alldeles helt fantastisk. Så at de har solgt såpass bra, og at de har utsolgt disse konsertene som bare da skal foregå med avatarer i årevis fremover. Jeg synes det er helt herlig. Skal hele bandet være avatar? For at, du vet, de hadde jo andre, de hadde jo trommis og gitarrister med seg og ting og ting. Skal det stå en gitarrist og trommis alene på scenen, så skal resten være avatar, eller skal alle være avatarer, tror du? Det vet jeg ikke. Men sannsynligvis skal det bare være de fire avatarene, fordi da har du jo, du har jo i prinsippet all musikken i bakgrunnen uansett, ikke sant? Det du egentlig har da, men det er jo en fredagskveld med Netflix hjemme med vennene dine, bare veldig store sal da. Nei, men de er jo tredimensionale, og så er du sammen med andre fans, og det er stemning, og det er et par øl først, og... Ja. Nei, jeg tror det der er fremtiden i mange tilfeller. Ole, for en stund siden så snakket vi om han kommunalministeren Bjørn Arild Gram fra Senterpartiet, som da sier at staten brukte 12 milliarder kroner på konsulenttjenester i 2020, og han skulle kutte kraftig ned da. Og det gikk jo ikke så veldig lang tid fra, sånn som du også egentlig sa da, at NHO da var ute og advarte mot at konsulentkuttene som planlages fra statens side kommer til å tappe, de kommer til å tappe kompetanse ut av det da. Men det er rart for en liberalist å si at man ikke vil ha kuttet konsulentbruk, altså milliardbruk da. Nei, men når det nå en gang er slik at vi har en stat som er veldig opptatt av å gjøre en masse ting som egentlig private kunne gjort, så må du jo få gjort det på best mulig vis. Ikke sant? Hvis private hadde drevet sykehus, så hadde styret der også bestilt inn konsulentrapporter og eksperter en masse. Ja. Så det er ikke det som er problemet. Problemet er at staten gjør for mye, og det har aldri Senterpartiet berørt. Nei, men da må det jo, hvis man skal få staten til å gjøre mindre, da vil det jo bli bruk for litt mindre konsulenter. Ja, så, men det er i den rekkefølgen du må ta det. Du må ikke bare si at ja, dette milliardprosjektet er sånn, det skal vi gjennomføre med færre konsulenter. Ja, men det er jo galskap hvis ikke du har kompetansen. Apropos konsulenter, E24 har kanskje noen konsulenter, for vi snakket ganske mye om strøm i forrige runde. Og da har E24 kalkulert litt da, fordi at selv om du hadde den crazy oppgangen nå i siste da, så viser det at i snitt da, for de siste 5 årene da, så har altså husholdningers desemberregning har doblet seg, så den har økt og økt og økt. Så kanskje skulle, for jeg vet, så du denne debatten på NRK når de hadde den strømdebatten du sist? Ja. Ja, for da visste du, hadde den grafen med hvor prisen har gått, og så hadde du den som lå ved siden av med det, hvor de foreså, de i bransjen foreså hvor prisen skulle ligge. Ja. Det var, unnskyld uttrykket, men det var veldig stor avstand de siste par månedene på de to da, så de bommet helt da. Er det noen som ikke har følt med i teamet som burde ha sett det litt da? Tidligere, så tenker jeg. Jeg tror ikke at man burde ha sett den krisen som kom nå, for du kan jo ikke gjette deg til at Putin ikke ville åpne den der gasskranen. Du kan ikke helt gjette deg til at, ja, du kunne kanskje forutse noe av det, men at tyskerne stilte seg så dårlig i stand at de liksom stengte nesten alt på likt. Ja. Det har ikke vært bare enkelt det der, men igjen, jeg må bare gjenta.
Det er ikke noe dumt i å produsere noe billig og selge det rådyrt. Problemet er hvor profitten havner, og profitten havner i staten og det offentlige, og de burde delt det mer ut til kundene. Og det valgte de ikke å gjøre. Og en ting jeg merker meg helt spesielt, det er jo det at Arbeiderpartiet og Senterpartiet har jo rast. De har rast så mye at Senterpartiet, Arbeiderpartiet og SV hadde ikke hatt flertall dersom det hadde vært valg i morgen, men de hadde fått flertall med Rødt og MDG. Så norske velgere vil ha det slik. Ja, enten er den bare forvirret. Men det som er rart da, for at noe må det erstattes med da, og jeg forunder meg jo, jeg vet at noe er stygt og alt det her da, men det er gjort en nylig undersøkelse av Nordfakta om vindkraft da, og 50% av respondentene var imot utbygging av vindkraft, mens 37% støttet det. Og da var han Eivind Salen som er leder for det Motvind Norge, han var veldig happy da. Og jeg vet, kanskje jeg banner i noens kirke her nå også, men hva skal vi bygge da, tenker jeg til slutt? Hva skal vi bygge hvis vi ikke skal bygge noen ting? Du har et veldig godt poeng, og jeg tror hadde du satt opp en sånn liste da, så hadde du jo kanskje ikke kommet over 50% på noen energiproduksjonsalternativer. Nei. Men når det er sagt, Norge har jo for så vidt den strømmen vi skal ha, det er bare det at i perioder så lønner det seg å kjøpe det fra kontinentet, men så får du altså denne effekten som vi alle kjenner til, at når etterspørselen blir for stor fra kontinentet, så får vi for høy pris, og når ikke det blir kompensert til kundene, så går det som det går. Men hvorfor snakkes det ikke mer om at det er helt ålreit å putte vindmøller på, ja, i vårt tilfelle lokale pinsle, ikke sant, et industriområde, hvorfor ikke bare putte masse på Alnabruen i Oslo? Det hadde ikke gjort oss noen ting, det er så stygt der allikevel. I Sverige så har de gjort det i enkelte områder som, hvor det ikke er veldig mye folk til stede, så har de bygd vindparker, det her har faktisk vært innomført seg, som ligger godt over trælinja, nei, trægrenser. Men det er liksom ikke noe sånn at det er et generende område for folk da. Nei. Finnes det langt inn i skogen, så kan det stå langt over trærne, og ingen nesten ser det nærmest annet enn bjørn opp og si. Hvorfor ikke prøve alternative tanker, tenker jeg da? Jo, og jeg tror vel det at utbyggeren hos oss, og særlig når det begynte å gå opp for folk at disse prosjektene ikke egentlig lønte seg, men de får en masse støtte for det, så gikk det helt fullstendig gærent. Men for meg er det ubegriplig at ikke vi bygger på industriområder. Det som skjer blant annet da, er jo det at på grunn av strømpriser og det som har vært da, så er det andre endringer igjen da. Nå vil folk igjen for eksempel, eller flere folk ha dieselbiler. Infact har gjort en undersøkelse, og 18,3% av de som svarte ville kjøpe dieselbil nå, og det var opp fra 16% i fjor da. Og i samme undersøkelsen så sier 34,3% at de vil ha, altså ditt første valg er en elbil, og i fjor var det 39% da. Og så øker det, eller, nei, hybridbilene også faller litt da. Så hybridbiler for et år siden var mye faktisk, 24% ville ha det, og nå er det 14,8%. Populister der er nå da, skjønner du? Jo, men akkurat det der synes jeg, synes også det er litt sånn merkelig da, at man ikke har satset mer på hybridbilen. Jeg føler at vi kanskje gikk litt vel for fort over til elektrisk, basert på at Norge er Norge. Men det er rart med det, altså. Nå så jeg, det var en kollega av meg som kjøpte en dieselbil, og du får dem jo råbillig sånn relativt sett da, i forhold til at det er en brukt bil. Og da tenkte jeg, kanskje jeg skulle holde ut noen år til, ikke sant? For du vil jo gjerne over på elektrisk, de er jo så myke og behagelige og stillegående. Men det som er greia at folk med dieselbiler, eller at du får disse bilene nå, det er vel at de er jo redde. Hvis MDG blir for store, så skal det bli helt forbudt med disse bilene, sant? Det er jo det som på en måte er en stor... Ja, men det blir ikke det, vet du. De kommer til å forby salget av det. Men den siste dieselbilen som er solgt da før det forbudet, den vil jo kunne vare i 30 år, så jeg tror ikke man skal være redd for det. Men jeg bare lurer på om, er det jeg som er rar, eller er det noen folk som er rar, sant? For vi har strømpriser, og så endrer folk, eller ønsker og vaner på å kjøpe biler. For det eneste jeg har tenkt på i den siste tiden er at jeg har lyst på hybrid. Her har det sunket med 10%. Ja, hybrid skjønner jeg ikke, men elektrisk skjønner jeg, fordi at plutselig så har jeg mistet totalt tilliten til markedet. Fordi, hva er det som egentlig hindrer at vi får 1 kroner kWh i juli? Når altså halve Europa er nødt til å kjøre opp med
med luft- og airconditionanlegg og så videre og så videre. Det ikke noe som egentlig skulle tilse at ikke det kan skje. Med tanke på det sjokket vi har fått nå. Det jo kommer det ikke regn, kommer det ikke vind, så kan det jo skje. Det akkurat det. Så, du, altså, Ole, du sendte også en eller annen greie fra BBC her nylig som du hadde lest med sovevannene. Ja, det var helt superinteressant. Det var en kar som forsket på fortiden, altså nærmere bestemt 1600-tallet, og det desidert beste kilden for å forske på sånne ting i land som har vært noenlunde siviliserte på 1600-tallet, som England jo var, det er å gå inn i rettsprotokoller, fordi da satt folk også skrev ned alt som ble sagt i rettssalen. Ja. Og det kan jo, en ting er at det er interessant å se selve rettssaken og se hvordan den utvikler seg og hvem som holdt på å si taper og vinner, men en annen ting er det sies ting av vitner og aktor og forsvarer og offer og så videre som i seg selv er interessant. Og han, denne forfatteren, han kommer over en setning. Ja. Han sier alt, kun en setning. En setning. Ok. We just finished our first sleep. Vi avsluttet først vår... Vi hadde akkurat avsluttet vår første soveperiode. Og så hadde mora gått ut, og hun hadde truffet to menn der, og så hadde hun blitt drept, og så ble det en sak på grunn av det da. Og så undret han seg over det uttrykket first sleep. Ja. Og så begynte han å lete og lete og lete og lete, og til slutt så fant han en 20 referanser eller noe sånt noe til, at fram til den industrielle revolusjonen så sov mennesker to ganger. De la seg sånn i nitiden, sov til 12, var oppe i 2 timer, og sov til morgenen igjen. Så nesten litt sånn som katter eller hunder, ikke sant, som driver og har en liten pause og så bare sover i videre. Ja. Og hvorfor vi gjorde det? Det var ikke nødvendigvis så veldig positivt. Det var at man måtte legge ved på ovnen. Det var at man måtte slå ihjel noe lus og noe greier. Det var i disse små leilighetene og husene rundt omkring, hvor man lå tett i et rom, at kanskje mor og far skulle gå i låven og ha seg litt. Det var alle mulige rare grunner. Og så sakte men sikkert med introduksjon av klokken, og at vi liksom ble bundet opp i det samfunnet vi var, så hadde all kunnskap om first og second sleep, den var borte i 1920. Så, og etter det så har jeg rett og slett ikke, jeg har aldri hørt om det før. Nei, men du har jo siesta. Kan det være en etterlevning av det? Men altså, siesta har man jo alltid tenkt at det er fordi at du må holde deg litt under sola. Ja, det er nok en fin blanding, og veldig mange bruker jo siestaen til å sove. Ja. Men så hadde de jo gjort et søvneeksperiment da, hvor de hadde puttet en haug med mennesker inn i kontrollerte forhold, i forhold til at de etterapet sola med elektrisk lys og så videre og så videre. Ja. Og da viste eksperimentet at etter mange, mange dager, flere og flere og flere begynte å sove i to omganger. Ja. Men, og det som var litt hovedbudskapet til den artikkelforfatteren, og han hadde nemlig søvnproblemer, det var at hvis du legger deg til å sove klokka 9, og du våkner opp klokka 1 eller 12, eller hva det er for noe. Kvelden, eller på dag? Nei, nå er jeg på kvelden. Ja. Ikke få panikk. Det som skjer er faktisk muligens ganske naturlig. Så kroppen vår er jo instruert genetisk av noe vi har gjort i tusenvis av år. Nemlig. Det tar langt til å bli kvittet. Nemlig. Impulsene der. Nemlig, og vi har jo alltid liksom fått høre det at det verste er jo å ha sovnet klokka 9, og så våkner du opp klokka 12, og så får du ikke sove på 2-3 timer. Ja. Da skal du bare si til deg selv at ja, men dette er jo på mange måter naturlig. Ja. Ta det helt med ro, dette går fint. Ja. Det festlige med siesta oppe på Senja, jeg mener det er Gryllefjorden og Torsken, uten at det helt skal bli arrestert på det da, men... Der gikk det ned nå for lenge siden av spanske skip. Mm. Og der har de enda siesta den dag i dag på dagtid i de samfunnene der. Det er ganske spesiell lang etterlevning langt opp i nord på Senja og fra slektinger i sør. Ja, men det er spennende bare det at noen kan skrive så interessant om søvn og hvordan dette har utviklet seg. Jeg synes det var virkelig interessant. Men det, til tross for at vi lever i en overflod av teknologi og informasjon, informasjonsflyt, er det altså fortsatt sånne vitale ting som forsvinner for oss. Og det er også en ting som jeg stusser. Vi vet så mye om egyptere for 4-5 tusen år siden, men vi vet nesten lite om vikingene, sant? Ja.
Det, det er rart. Det er ikke så veldig rart, fordi at dessverre så har jo... Ja, men de har jo knapt nok funnet noe skriftlige etterlevninger, ikke sant? Så du finner av og til noen runegreier. Ja. Men hadde de bare liksom... skrevet noen beretninger og oppbevart det et eller annet sted. Ja, du skal jo ikke se bort fra at de finner en dag. Men, nei, men jeg og du er jo to relativt oppegående mennesker, men vi har jo ikke hørt noen gang om at folk så to ganger før, sant? Enda vi er historiebuffa, så skjønner du, det er en del kunnskap som bare er gått bort av en trist årsak da. Ja, jeg ser den, jeg ser den. Men det er vel kanskje også fordi at ikke du har hatt så stor bredde historikere da. Du har jo kanskje historikere opprinnelig da, som var veldig interessert i kriger og konger og alt mulig sånt nå. Og den der dagligdags forskningen, den det har vel kommet mer de siste årene. Ja, forsvant bort i kornet. Vi skal også forsvinne litt bort i kornet for at vi skal trykke på pause og stans her da. Men vi setter stor pris på alle som sender inn tips til oss, og vi setter veldig stor pris på noen går og skriver en liten omtale, oss litt nevnt litt her, der spre det glade budskap. Gå igjen, som jeg har sagt flere ganger. Gi oss en 5-stjerners rating på Spotify, så er vi inne der også på en flott måte, og det setter vi stor pris på. Frem til da, Ole, så sier vi bare takk for i dag. Tusen takk for i dag.